Hei sann! Jeg heter Thomas og forvalter aksjefondet First Veritas, som jeg nå skal gå litt mer grundig gjennom. Tanken er at prestasjonen egentlig skal være tidløs, selv om selve tallene vil endre seg litt over tid. Uansett, aller først ansvarsfraskrivelsen. Alt det jeg sier skal bli sett på som markedsføring, så gjør alltid egen analyse. First Veritas er et annerledesfond. Det handler ikke om at jeg skal prøve å slå markedet til enhver tid ved å vekte meg opp og ned i ulike selskaper og sektorer basert på mine egne ukvalifiserte gjetninger om hvordan kortsiktig utvikling kommer til å bli. Derimot handler Veritas om, på en faktabasert, metodisk og disiplinert måte, følge investeringsfilosofien, nemlig å eie de 12-18 selskapene i Norden med den mest optimale kombinasjonen av høy kvalitet og lav risiko. For å gjøre det må jeg definere kvalitet og risiko, og la meg begynne med kvalitet. Det høres egentlig latterlig opplagt ut. De aller fleste liker å si de kjøper kvalitetsselskaper med god ledelse osv. Men husk at alle selskaper er 100% eid, og 90% av selskapene er blant de 90% dårligste, for å si det litt flåsete. Så er det enten noen som lyver eller ikke kan regne. Noen selskaper er bedre enn andre. Bildet på sliden her er av Manhattan under orkanen Sandy i 2012. Det er kun ett bygg med lys, og det er kontoret til Goldman Sachs, som fikk strømtilførsel fra egne dieselaggregater. Det synes jeg illustrerer ganske mye. En avhandling fra professor Henrik Bessembinder viste at under halvparten av amerikanske aksjer i perioden 1926 til 2016, altså over 90 år, ga positiv avkastning, mens de 4% beste aksjene sto for all avkastning over en månedsrente. Om du kaster en dartpil på aksjesiden i Finansavisen og kjøper den aksjen du treffer, vil du sannsynligvis få mindre avkastning. Avkastning er nemlig ikke normalfordelt. Noen få aksjer driver børsen, og med renters renteeffekt bare øker avstanden mellom de beste og middelmådige aksjene over tid. Uansett, jeg baserer kvalitet på fire parametere. Alle disse måler jeg over de siste 10 år. Omsetningsvekst er den eneste verdidriveren som kan vokse uendelig mye. Og for å bli en god langsiktig investering er omsetningsvekst viktig. Bare se på de beste selskapene i S&P 500 de siste 15 år, enten det er Monster, Beverage, Apple eller noen av de andre. Felles er at omsetningen har vokst veldig mye. Jeg måler selvfølgelig da veksten eller omsetning per aksje, sånn at inn- og utvanning gjennom emisjoner eller tilbakekjøp blir riktig behandlet. Samtidig så må veksten være lønnsom. Og høy kapitalavkastning er et klassisk kjennetegn på et kvalitetsselskap, som reflekteres gjennom en kombinasjon av en god forretningsidé og kompetanse til å gjennomføre den. Jeg synes egentlig alt for få er nok opptatt av avkastning på egenkapitalen, som er det jeg måler. Jo mindre kapital som blir bindet opp i vekst, jo mer penger kan selskapet bruke på andre ting, som for eksempel utbytte eller ytterligere vekstinvesteringer. I tillegg er det viktig at den lønnsomme veksten er innvandrende. Cash conversion forteller både hvor mye investeringer som er nødvendig for å oppnå vekst, og samtidig en indikasjon på regnskapskvalitet. Verdien av et selskap er tross alt nåverdien av fremtidig fri kontantstrøm. Her tar jeg med rentekostnader, investeringer, skatt, oppkjøp, husleie, som nå blir plassert nederst i kontantstrømmen, og tilbakekjøp. Cash conversion er rett og slett hva som kommer tilbake til meg etter at alle andre har fått sitt, sammenlignet med nettoresultatet til selskapet. For de som er spesielt interesserte, anbefaler jeg podcasten A Deep Dive into Earnings Quality with Columbia Professor Doron Nissim, som jeg nylig var heldig å bli tipset om. Marginstabilitet, altså hvor lavt standardvekt er i driftsmarginen, forteller mye om hvor robust eller sårbar et selskapsforretningsmodell er. Dette er viktig i tider, spesielt viktig tider med store raske endringer, sånn som både korona, krigen og inflasjon har begynt på de siste tida. Om et selskap har 20% margin i snitt, så vil det heller at den skal svinge mellom 18 og 22, eller at den plutselig skal kunne bli 2% fordi det skjedde noe dritt av et eller annet slag. Typisk vil sykliske selskaper innen for eksempel råvarer bli underrepresentert i fondet. Forstå, gjenkjenne og kontrollere risiko er en viktig nøkkel til suverene langsiktige forvaltningsresultater. Som alle vet, må en aksje som faller 70% mer enn tredoble seg, bare for å komme tilbake til start. Så sånne investeringer kan gi varig skade på avkastning. Jeg definerer risiko litt ulikt hva klassisk finansteori gjør, der hvor mye en aksjekurs svinger og hvor likt markeden svinger er viktig. Jeg ser derimot på mer fundamental risiko i selskapene. Høy belåning sier seg selv,
At det er høy risiko. Konkurs er verste konsekvens, noe både Flyr og Doff har erfart nylig. Enorm utvanning vil medføre varig skade, sånn som f.eks. Norwegian også opplevde de siste åra. Høy belåning vil også gi mangel på finansiell fleksibilitet til å gjøre investeringer når muligheten oppstår, typisk i nedgangskonjunkturer. Selskaper i fondet skal ikke behøve å ha gjeld for å bli gode investeringer. Syklisk fase handler om å motvirke investeringer i selskaper som har superprofitt, og vice versa. Om et selskap har en driftsmargin på 20 % nå, men historisk har den vært 10 %, vil syklisk fase være høy og peke på at det ikke er usannsynlig at selskapet har en viss grad av superprofitt. I de fleste selskaper tror jeg marginen over tid går mot en likevekt. Vi har f.eks. hørt mye om de såkalte koronavinnerne og koronataperne, og mye av det er blitt reversert nå etter pandemien. Under pandemien gikk salg av sportsutstyr rett i taket og falt betydelig tilbake etterpå, mens hoteller var eksempel på det motsatte. Dette er jo litt også anekdotene til Howard Marks, der han snakker om pendelen som svinger fram og tilbake. Til slutt er verdsettelse en risikoparameter. Ved å kjøpe et dyrt selskap er det en risiko for at dette kan bli billig og bidra til negativ avkastning, selv om selskapet leverer solide resultater. Litt ekstreme tilfeller kan være Intel og Cisco, som til tross OK utvikling i finansielle nøkkeltall, har lavere aksjekurs nå under sine topper rundt år 2000. Såkalte grønne aksjer ble også hypa for et par år siden og falt tilbake. Så alt annet like, så vil jeg heller ha billige aksjer enn dyre aksjer. Likevel så er det på sin plass å minne om Warren Buffett sitt berømte sitat: It's far better to buy a wonderful company at a fair price than a fair company at a wonderful price. På lengre sikt betyr verdsettelse mindre. Jeg har da snekra sammen en modell som kvantifiserer disse 7 parameterne på kvalitet og risiko, basert på faktiske resultater og prestasjoner. Jeg tror ikke jeg får så mye ut av å høre på selskapene forfekte hvor flinke de er, hvor lyse fremtidsutsiktene ser ut. Storytelling er livsfarlig, spør du meg. Hva du gjør, betyr mer enn hva du sier, som de fleste andre områder i livet. I Veritas må alle selskaper ha grundig regnskapshistorikk minst 10 år tilbake i tid, som er den perioden jeg måler kvalitet. Som andre år, ikke noe startups eller typiske Euronext Growth-selskaper i fondet. Med lang historikk reduseres betydningen av tilfeldigheter, som er viktig for å få et best mulig bilde av hvor gode selskapene egentlig er. Alle selskaper kan ha både flaks og uflaks, men over tid så jevner det seg ut. Det kan være f.eks. råvarepriser, investeringer, nedskrivninger, gevinster, milepælsbetalinger, valuta, finanskrise, korona, krig osv. Men når jeg bruker for lang historikk, så blir den kanskje ikke så like relevant lenger. Hvordan et selskap gjorde det for 50 år siden, er ikke nødvendigvis relevant i dag. Når det er sagt, så liker jeg at selskapene har eksistert lenge. Det viser at de håndterer ulike markedssituasjoner godt. I snitt er selskapene i Veritas grunnlagt i 1974, og det eldste er faktisk Atlas Copco, som ble grunnlagt i 1877. I dag har jeg rundt 170 nordiske selskaper i modellen, og regnskapsdataen er hardtasta kvartalsvis. Det betyr 170 selskaper ganger 4 er 680 rapporter i året, og i tillegg så falt det et eiendomsfond også. Så for i all verden gidder jeg det her? Fordi regnskapsføring er subjektivt og må avstemmes menneskelig. Ofte må jeg faktisk inn i årsrapporter i tillegg for å finne pålitelige data. Altså, jeg skal ikke gå inn i detalj på det her sånn nå, men hensikten er å måle prestasjonene nøyaktig, objektivt og ikke minst identisk på tvers av selskaper og sektorer, sånn at grunnlaget for investeringsbeslutningen blir optimal. Dette forhindrer meg også i å ha confirmation bias, dvs. Si at jeg kun leiter etter informasjon som passer mitt eget grunnsyn. Vil alltid en rapport finne noe som er bra, selv om nesten alt var dårlig. Vil alltid finne noe som er dårlig, selv om alt annet var bra. Så vi skal basere alt det her på fakta. Her er forutsetninger for å spå makro eller selskap bedre enn andre. Helt opplagt ikke. Og da tror jeg ikke det er noe smart. Jeg tror ikke det er noe smart å fokusere på ting jeg ikke har forutsetning til å være bedre på enn andre. Galbraiths sitat: There are two kind of forecasters, those who don't know and those who don't know, er litt vittig. Og det finnes mange andre morsomme sitater om krystallkulegnikkere også. Illusion of knowledge og you can't predict, but you can prepare, er to glimrende memos fra Howard Marks på akkurat dette temaet. Når ikke jeg kan spå hvordan i all verden skal jeg lykkes med investeringer da, handler ikke investeringer om framtida? Svaret er ganske enkelt. Om du tror this time is not different, så har du ikke alltid rett,
Du har oftere rett enn feil. Å ha oftere rett enn feil uten å gjøre en analyse, det er forlokkende. Og grunnen til at jeg tror det funker, tror jeg har å gjøre med overoptimism bias-øret. 70% av analytikere tror de er bedre enn sine konkurrenter til å spå selskapsinntjening, og 74% av fondsforvaltere mener at de er bedre enn snittet. Og med det som bakteppe så blir det mye dårlige investeringsbeslutninger. De beste selskapene forblir best. Studien From Zero to Hero av Goldman Sachs, som analyserte 3650 selskaper over 12 år, viste at de beste selskapene, altså de øverste kvartil basert på cash return on capital invested, ga en meravkastning på 2,3% i autosample-perioden. Og 57% av selskapene forblei i det øverste kvartilet. Tilsvarende, om du kjøpte dårlige selskaper, altså de i nederste kvartil, ga disse 0,9% mindre avkastning etterpå, og også 57% av de forblei i det nederste kvartilet. Turnarounds lykkes sjelden. Det er bare at de som faktisk lykkes, som vi oftest hører nå om. This time is not different er en veldig viktig grunnpilar i First Veritas. I praksis funker modellen ved at selskapene får en score på hvert av de 7 parameterne nevnte, basert på hvor mye bedre eller dårligere de er enn snittet av de øvrige drøyt 170 selskapene. Så vekter jeg de 7 scorene og får en totalscore per selskap. Og de 12-18 selskapene med høyest score kommer med i fondet, og totalscoren bestemmer hvilken vekt det får i fondet. Det her gir Veritas en helt unik disiplin. Det er kun utelukkende rasjonelle og faktabaserte investeringsbeslutninger som ligger til grunn i forvaltninga. Litt på samme måte som Odysseus bandt seg til masta i gresk mytologi for ikke å bli frista av sirenene, som forhindrer her støy og reduserer feilslutninger, tankefeller og tankefeller. Daniel Kahneman, som også er ekspert på dette området, sier «Wherever there is human judgment, there is noise and more of it than you think». Konklusjonen er klar. Simple models beat humans. Jeg anbefaler varmt boka Noise, som han har skrevet, og spesielt kapittel 9, som er fra side 111 til 122. Så hvilke egenskaper har fondet? Over de siste 10 åra har selskapene vokst sin omsetning med 16,8%. Det er røftlig 3 ganger så mye som indeksen i Norden, Norge og verden. Og husk at 10% er mer enn dobbelt så mye som 5% pga. renters renteeffekten. Om 100 kroner vokser 16,8% i 10 år, så blir det over 470 kroner. Verdens åttende vidunder, som Einstein kalte det. Avkastning på egenkapital er verdt 48,7% årlig i 10-årsperioden, som er 4-5 ganger så høyt som de nevnte indeksene. Veritas har en soliditet på 189%, som er rundt 3 ganger høyere enn indeksene, og definerer soliditet som egenkapital dividert på egenkapital og netto gjeld. Og de som er litt kjappe i matte, skjønner at for at dette tallet skal bli over 100%, så må netto gjeld være negativ, altså netto kontantbeholdning. Så den høye egenkapitalavkastningen er ikke på grunn av høy belåning, men tvert imot på tross av at selskapene har netto cash. Jeg håper jeg klarte å formidle at kvalitet kanskje er det aller viktigste ved Veritas. Men funker det? I indeksen MSCI World Quality er det ca. 300 selskapene i verden som scorer høyest på parametere av avkastning på egenkapital, gjeldsgrad og stabilitet i inntjening. Egentlig helt det samme som tre av parameterne i Veritas. Og siden 1994 har MSCI World Quality gitt en årlig avkastning på 11,1%, som er høyere enn 7,8% for den vanlige verdensindeksen. Men forskjellen høres kanskje ikke så stor ut, men over 28 år så har kvalitetsindeksen 18-dobla seg, mens den vanlige verdensindeksen kun har 7-dobla seg. Og det med en beta på kun 0,9, altså mindre svingninger enn markedet, så dette er ikke et bull-derivat i den grad man bryr seg om det. Samtidig er det veldig viktig å merke seg at kvalitet ikke alltid har høyere avkastning. Mange år har andre typer selskaper høyere avkastning, f.eks. i fjor. Jeg tror at kvalitet funker fordi det ikke alltid funker. Det er å bli rik sakte. Krever masse tålmodighet. Jeg tror grunnen er mye av det samme som hvorfor gode selskaper forblir gode, som jeg nevnte i stad. Selve porteføljen skal jeg ikke bruke noe tid på i denne presentasjonen. First Veritas ble starta 27. august 2019.
Det er for kort historikk til å konkludere med om fondet har gjort det bra eller ikke. Jeg krever jo sjøl 10 års historikk minimum for at et selskap skal være relevant for fondet å investere i. Det må jeg egentlig forvente at det samme kreves av meg. Uansett så er jeg veldig takknemlig for at børsguden har behandla Veritas godt så langt. Siden oppstart har fondet gitt en avkastning på rett over 90 %, som blir 20,1 % årlig. Dette er det høyeste alle norske fond med Norden som mandat i den perioden. Jeg sa bevisst høyere avkastning, eller høyeste avkastning, ikke beste avkastning. For å finne ut av den beste avkastning må vi vente mange år til for å finne ut. Det kan jo godt hende bare jeg har hatt flaks så langt. Dette er høyere enn referanseindeksen Norden, som har stiget 15,8 % årlig i den perioden. Fondsindeksen til Oslo Børs, som har gitt 10,7 %. Verdensindeksen på 12,6 %. Og KLP, Aksje Global Indeks P, som har gitt 13,7 %. Så ikke jeg late som at jeg ikke er så forfengelig at jeg ikke deler at Morningstar har gitt fondet maksscore med 5 stjerner, selv om jeg egentlig er uenig i deres måte å regne risiko på. Avslutningsvis vil jeg si at jeg er ikke bare forberedt på, men jeg er sikker på at fondet i framtida også kommer til å ha lange, tunge perioder med negativ avkastning, både absolutt og relativt. Og det må man leve med hvis man ønsker å investere i det fondet her. Sånn. Dette er et fond for de som er tålmodige, og avkastning kan komme også veldig ujevnt i framtida. Jeg kommer heller ikke framover til å prøve å slå markedet med å vekte porteføljen opp og ned i selskaper og sektorer basert på mine ukvalifiserte gjettinger om hva som vil skje framover. Det eneste jeg skal gjøre, er å fortsette å utføre investeringsfilosofien på den absolutt beste måten jeg får til. Det er det her jeg tror på, og derfor jeg også har alle mine egne sparepenger investert i Veritas. Tusen takk for tida di.